drit i nøkkelaget der, du bare taper. Kom igjen, slå ut på noen kanal, jeg vet. Colonial occupation. Business. Fight terror. Unnskyld. Kan du fortelle meg hva demokrati er? Gamle skrukka der, ikke noe viktig. For meg er demokrati at alle får bestemme litt hver. Bla, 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 bla. Flertallet som blir fulgt. Hør etter da, prekker det da. To fight terror. Business. Det motsatte av demokrati, det er å overlate all kontroll til et lite fåtall mennesker. Jeg slapper ikke høpe han. Kanskje det blir sånne gamle menner på 70 år og oppover, du vet, som stemmer, og så blir 18-åringene underritt helt den. Du bør jo helst vete hva du skal stemme, da. Så, drit i han der, Agat. Da er det jo bare å prøve å finne ut av det først, og så får du stemme etterpå. Bak han til prek, Agat! Hvis du ikke går og velger... Gå tilbake til den forrige kanalen. Så er du jo skamligere, for du sitter og bestemmer over ungdommen. Slå tilbake på den forrige kanalen, da. Sånn bør ikke være. Slå tilbake på den forrige kanalen, da! Dette er bra for deg, altså. Så deilig, Agat! Så deilig, Agat! Hvorfor de unge skal bruke stemmeretten sin. Den jævla forbannet. Den jævla forbannet, kjæringa! Ja, de bør være stolte over å kunne stemme. Stemme her og stemme der, var det å si. Stemme her og stemme der, var det å si. Dette er bare å stemme sånn, vet du. Og de bør helst ha gjort seg opp i mening selv om hva de syns er rett å stemme. Du har ikke gjort noe likevel, du! Det som bestemmer sånn. Kommer det noen godt ut av det likevel? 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 La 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 la! La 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 la. La la la. Jeg tar og går ut en tur. Nei, det går masse busser andre steder. Held deg i sofaen og slapp av. Halla! Sett deg tilbake i sofaen og ta den roa. Sofasjefen. Her i sofaen er faren din har satt i veldig mye, så. Faen, hva type det. Skrukka fra nå. Slå tilbake på den forrige kanalen, da. Særlig ungdommen som stemmer for første gang. Hør etter, da. Brekker det, da. Bør gå inn i valglokalet og være veldig stolte over at nå er jeg på... Nå liter du! ...på med noe som egentlig... ...er litt stort og ikke en hverdagslig ting. Det sitter helvete og gjør som jeg sier, da! Jeg skal faen meg ta en hjul opp! Nå er jeg bra litt i gang! Dra for litt i gang, da! Gjennom torsketrynet! Ja, da pinner jeg! Bla, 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 bla. Er det torsken som preker nå, eller?